I denne episoden av Dyrepasserne. Den er svær, altså. Dyreparkens største slange må på operasjonsbordet. Evens favorittsau, Stirre Lise, skal ha lam. Og dampfroskene skal 2 måneder i dvale i et kjøleskap. Jag vet inte helt vad han blev av faktiskt. Alla dyr har egenskaper de trenger för att överleva i sitt miljö. Kameler bor i torra områden och kan göra fett om till vatten. Mens tapirer har neser som kommer godt med til både spising og svømming. Og slangen kan, uten armer og bein, bevege seg like fort i vann, på land og under bakken. I tåkeskogens største terrarie bor verdens lengste slange, nettpytonen. I naturen bor den i regnskogen i Sørøst-Asia, og den kan bli opp til 9 meter lang. Jeg har i alle år jeg jobbet her i parken, gått innom her og sett på han. Så jeg alltid synes at dette er noe av det kuleste vi har i dyreparken. Navnet har nettpytonen fått fra mønstret på ryggen, som er en god kamuflasje når den smyger seg over skogbunnen. Den er en kvelerslange og kveiler seg rundt byttet sitt og kveler det til det er livløst før han spiser det. Vanligvis er dette mindre pattedyr, men nettpytonen har også i flere tilfeller angrepet og spist mennesker. På fredag så skulle jeg inn og fôr nettpyton. Han var ikke noe interessert i mat. Jeg hørte at han pustet veldig tungt, og det er ikke normalt i det hele tatt. Så han har nok noen problemer med luftveien. Dyrepasser Maria har derfor tilkalt veterinærene for å få undersøkt den store slangen. Så det jeg skal prøve i dag er å gi han en sprøyte sånn at han sovner. Jeg får prøve da, så jeg kan snike meg inn der og gi han et lite stikk. En slange på denne størrelsen her er ikke noe særlig å bli bitt av. Han er over 50 kilo og rundt 5 meter lang, og så er han så ekstremt sterk. Så vi får bare satse på at han holder seg relativt rolig. Kutoppen vrimler det med lam, i ulike størrelser, raser og farger. Men det er én sau som ikke har fått sine lam ennå. Alle har fått lam utenom Stirre Lise. Tror nok hun lengter litt. Hun fikk jo ikke i fjor. Så i fjor ble ikke Stirre Lise mamma. Lise? Lise? Hei. Du, 2:10. Gå vekk. Nå er det Lise som skal få mat her. Normalt så gir jeg ikke navn på de dyrene som er her, for dette her det er jo landbruksdyr. Så de kommer og de forsvinner. Men noen dyr de utmerker seg jo litt. Og Stirre Lise utmerker seg med at hun var en veldig smart sau helt fra starten av. Så har hun jo noen øyer som er litt stilige, og det gjør at hun får et veldig sånn stirrende blikk. Så hun stirrer det nesten i senk. Så derfor så har hun fått navnet Stirre Lise. Kan du komme? Er du for fin for mat, he? Så ser du sånn en personlighet som hun har her. Nå gikk hun bare. Altså, det er noe med denne sauen. Ok. Den er svær, altså. Så ut det går greit. En slange sånn, det er ikke så lett å se på han, hvor syk han eventuelt er. Så nå gir han jo et bedøvelsesmiddel, så hvis han er veldig syk, så kan det være skummelt for han. Så vi får håpe han er stabil og fin. Så er du ganske slapp ut, rett og slett.
Han så ikke helt, men han må prøve å sette en liten teipbit på munnen, så at han ikke blir så lett for han å bite med. Han er bare liksom avslappet her, men jeg tror så lenge vi sier bare rolige, så hvis du klarer bare å holde litt greit kontroll på hodet. Se, han har noen betennelse fremme da. Nei, se på han, ja. Han er ikke så... Han røkker litt til. Se på han. Hvis Trond tar hodet her, har du kontroll på det? Ok, og så går du, Maria. Og så går jeg. Ohoi. Ja. Selv med en person på hver meter på han her, så er han vanskelig å håndtere. Da må vi ha en som bare konsentrerer seg om å holde hodet. Og så har vi flere personer bakover hele kroppen. Men selv da når han begynner liksom å bevege på seg, så blir man liksom dyttet litt rundt. Og det er veldig lett å undervurdere kreftene i en sånn slange. Kan du låse tåkeskogen? Aktig låst av terrenet. Ok, nå legger han frem meg litt her. Ok. Dette går jo veldig bra. Det er jo kjempebra at han er såpass sløv også. At han kanskje... Han kjemper ikke så veldig mye imot. Jeg må ikke legge parene, Ola. Du har hodet inn der etter hvert. Vennet. Er det noe kreft igjen? Ja, det var litt kreft igjen. Jeg sier han er så sinnssykt sterk, altså. Skal vi prøve oss å... Snu den? Ja, bare vri liksom... Da rer han den veien. Ja. Så nå tar jeg et par pust til, så er vi kanskje der. Akkurat nå så har jo ting gått veldig greit så langt. Han var grei å få frakta ned her. Så det jeg venter på nå er at han skal sovne helt. Nå er han bare veldig trøtt. Men skal få han til å sovne helt og bli bevisstløs. For vi må kikke inn i munnen. For bare noen måneder siden var det mindre enn 30 damfrosk igjen i den norske naturen. 6 av disse ble hentet til dyreparken, hvor de ble satt i karantene. Ja, fikk han! Alt lå til rette for at de skulle få unger og sikre artens overlevelse. I tillegg ble det bygget et hus, hvor gjestene i dyreparken kan lære mer om Norges mest truede dyreart. Egg ble til rumpetroll, og rumpetroll ble til småfrosk. Nå er småfroskene klare for sin første vinter. Men da trenger de litt hjelp. I naturen graver damfroskene seg ned når det begynner å bli kaldt ute. Og så sover de der hele vinteren. Og fordi vi vil at damfroskene skal få et liv som er så likt det livet i naturen som det er mulig, så vil vi også la dem gå i dvale i dyreparken. Det vi vil gjøre er å sette dem i dvale i kjøleskåp. Så, och då må jag göra klar de här plastbackarna. De är förberett med ventilationshull. Och nu må vi ha i mos i dem. Jag vet inte helt vad för preferenser froskarna har när det gäller mosen. Men jag tänker att det är fint att den ligger lite luftig så här. Så att det är lätt för dem att gräva sig ner. Mosen är hämtad från Arendal, från området där dammfroskarna lever i naturen. Så det blir jättefint och väldigt naturligt för dem. Jag börjar med de vuxna froskarna. Och då är det 6 stycken, 3 hund och 3 han. Sån, då har vi 3 frosker i VR box. Och då ska vi börja med de små froskerna. Ska vi ta oss och stänga av sterilise? För hon börjar närma sig lamming nu. Står du där och hänger?
Kom inn. Kom. Kom, ja. Kom, Lise. Den gammelnorske spælsauen er kjent for å være intelligent og har effektive strategier for å komme seg bort hvis farer truer. Noe Even får erfare. Lise, se her. Jeg har med alle dyrepasseres lokkemiddel favoritt nummer én. Kom. Noen dager har vi veldig god tone. Da kan vi stå kose i timesvis og ha det hyggelig. Og andre dager så skjønner hun at vi skal gjøre noe som hun ikke har så veldig lyst til. Da er vi plutselig ikke så gode venner. Kom med. Hun er jo den smarteste sauen vi har her. Hun er ganske lur og sleip, men de fleste gir etter for lørdagsgodt, altså. Lise? Hun er ikke god, hun der. Hæ? Kom, Lise! Hun er jo en sau med mye personlighet. Stor sjarm og mye egoisme. Det er jo ofte sånn, er det ikke det? De dyrene og menneskene og vennene, det er helst de som er litt rare. De som har litt sjarm. Men de vil gjøre best. Det er jo sånn med Lise. Må du være grei. Kan du komme? Sånn. Verre var det ikke, hæ? Så da kan hun stå her i natt. Og så får vi se da, om det kommer noen små. Vi har 26 småstrosk totalt akkurat nå. Precis slik det er i naturen, så er ikke alle like store. Utan de som er sterkest har spist mer og vokset kjappere. Så de som er størst er vel i allra bäst form, skulle jeg säga. Det kan också vara så att noen av dem ikke vil klara dvalan, att det blir för hårt för dem. Men hvis de ska ha en chans att klara sig ute i naturen, så må vi se att de klarar sig i kjøleskapet. Så, då är det dags för de första små froskerna att flytta till mosebacken. Det vi vill göra idag är att sätta dem in i kylskåp i 15 grader. Och sen vill vi sänka temperaturen med 2 grader varje dag tills de är nere i 5 grader. Och sen vill de sitta i 2 månader för vi väcker dem upp. Så då, då säger vi godnatt och god jul till dere. Sån! Då har vi alla froskorna i kylskåpet. Och så kryssar vi fingrarna för att allting ska gå fint och att vi kan ta alla samman upp av valen om lite mer än 2 månader. Det är så där att det där ska vi först pysta dåligt, vet du. Så her har vi underkjeven. Her er det tenner langs hele rekken her og her. Og overkjeven er 4 rekker med tenner. Så det er litt spesielt hos slanger også, at det, så dette med at de kjevene henger ikke sammen foran. På oss så er kjeven henger sammen fra høyre og venstre side foran. Men her ser du, her kan jeg sette fingeren imellom. Men bevege, så er de kjevene på venstre og høyre side helt sånn bevegelig i forhold til hverandre. Det gjør at slangen kan utvide munnen veldig når han skal svelle et bytte. Kan han hekte løs kjeven bak her også, sånn at han kan utvide munnen enormt mye. Først og fremst nå, det jeg kan se helt til å begynne med, er at han har en alvorlig betennelse oppe i nesehula, som gjør at det er veldig trangt. Så nå får han puste mye bedre, nå puster han ned etter pusterøret her og inn på gassens si-maskinen. Men vanligvis står dette luftrøret her opp i nesa sånn, og så kan han puste ut gjennom neseborene. Der er det blitt ekstremt trangt, så derfor han hører veldig mye sånn vesing fra han. Så det foregår noe i området her som er unormalt, som vi ser vi kan fikse litt oppi. Hva er det hvite der? Nei, det er betennelse. Ja, det er det, ja.
Det var så betent her at neseborene har grodd igjen. Det er litt, litt utfordrende, fordi at hadde han vært grei og vi kunne hatt han kunne bodde her nede, så kunne vi passe på at de holdt seg åpne nå når liksom, vi behandlet det. Men det er litt fort gjort at disse lukker seg igjen. Så nå skal jeg bare, nå spyler jeg rett og slett nesa, så vet du, det kommer ut nede her. Da fikk du ordnet så fort det her. Ja. Ja, flott. Ja. Ja, da er han klar til å gå opp. Skal vi se, da bare tar vi stille og rolig ut i bilen. Vi må ha bare et fjerde mann på halv. Ok, Trond først. Hei, Lise! Hei! Se der, vet du. Hva er det du har fått tag i, hæ? Har du blitt mamma? En aktiv liten krabat du har med. Det er rundt. Hun er jo ganske svær, så kanskje kommer det en til. Det hadde vært gøy. Det pleier ikke å gå så veldig lang tid mellom hvert alarmen. Kanskje en halvtime eller noe sånt. Som regel så greier de det veldig fint selv. Men det skumle er jo hvis bakbeina kommer først. Det er jo en naturlig refleks hos lamme at når navlestrengen brytes, så trekker han først til åndedrag. Og når det der skjer mens hodet fremdeles er inne i maven, så er det litt skummelt. Så kommer de feil vei, så ønsker vi gjerne bare å få dra de ut med i gang. Så vi får bare vente og se, da. Det er mammaen din. Det er mammaen din. Baba! Nå er jeg litt spent, og det går litt tid mellom pressingen på. Så hun begynner nok å bli litt sliten. Hei, hei. Det er fødsel på gang. Så her må vi bare holde et litt rolig støynivå, he? Kom her nå. Kan du presse nå? Jeg har ikke sett at det beveger seg i tilfelle. Navlestrenger er godt, men jeg har ikke fått lyst til å dra når ikke hun presser, for det gjør så vondt. Det kan godt hende at det er litt stort, rett og slett. Vi greier å få det ut nå. Kom her. Hei. Velkommen. Velkommen. Det ser foreløpig veldig bra ut. Nå tenker jeg at det stirrer Lise sin jobb og gjør han like fin som den andre her. Det var jo veldig gøy å få være så nær den, få holdt den og kjent litt styrken allikevel, selv om han var ganske trøtt. Så fikk han kjent litt hvor sterk han faktisk er. Han klamret seg godt inn til kroppen her en stund, og den kjente jeg. David. Jeg skal bare åpne den døren. Å, den er åpen. Ok, da kan dere bare gå inn. Ja, vi legger den i den... I bassenget. Bassenget, ja. Kjør på, Trond. Men det er lurt å gå inn på her. Hvis du bare legger den, liksom. Oi. Jeg kanskje jeg skal bare ligge rett sånn. Skal vi se her nå. Puster han der nå, eller? Kan vi se nå om han puster? Et voksent menneske puster mellom 15 og 20 ganger i minuttet. Nettpytonen puster bare én eller to ganger i løpet av samme tiden. Jo, puster han. Puster han? Ja. Nå er det noe tvil. Ja, flott.
Nå er jeg veldig fornøyd. Det har jo gått så bra. Og han virker jo som han allerede begynner å våkne. Så han virker jo som at ja, det her virker som det skal gå veldig greit. Mens nettpyton og dyrepasser kan puste lettet ut etter operasjonen, og damfroskene har gått i vinterdvale i et perfekt temperert kjøleskap, har Sterilise endelig fått egne lam som hun kan ta vare på. I neste episode av Dyrepasserne. Ekornapene får endelig en hann inn i flokken. Oi, se her, ja. Dyrepasserne slår et slag for gjenbruk. Flotte blåbær. Orangutangene får en vanskelig utfordring av dyrepasserne. Det var gøy.